fantastisk tema her med bønn. Det er jo en rikdom og bønn og øvelse som er helt utrolig. Hvis du tar denne boka her og tar og trekker ut alt det som står med bønn, så blir det en ganske tynn bok igjen. Jeg vet ikke om du har lagt merke til det. Fordi at veldig mye handler om det å søke Gud i bønn, og prise Gud og fellesskap med Gud, og som går på det her med å søke inn i Herrens nærhet. Så det er egentlig det som Guds ord handler veldig mye om. Som jeg sa her en kveld før, så fikk jeg veldig smaken på det her med bønn. Når jeg var en ung gutt da, og jeg møtte noen sånne bønnefolk som fascinerte meg veldig. Og det er veldig godt å bli inspirert til en ting fra fascinasjon. Ikke at det blir tillært eller på en måte tvunget på det, men at det er noe som begeistrer det, sånn at du kjenner, åh, det der må jeg få tak i. Og sånn var det med de her gamle bønnedalene som jeg snakket om oppe i Bodø. Jeg var 16 år gammel og kom dit. Jeg var på fiske, men fiskebåten. Vi skulle bygge om båten på skipsferd i Bodø. Og så ble jeg der i 2-3 måneder oppe i Bodø da. Så kom jeg inn i et sånt bønnemiljø med en del ungdommer i prinsipiteten der, pluss en del bønnedamer da, som hadde de ungdommer med seg på sånne bønnemøter rundt i husene, som var sånne bønnemøter som bare gikk, liksom. Det var jo så herlig å be til Gud at vi må ha bønnemøte i morgen også. Så ble det liksom bønn på bønn på bønn sånn her, bare på grunn av at det var så herlig å be. Og de her hadde den her en livlighet og gleden i bønnen, og det her som grep hjertet mitt veldig da. Og jeg tenkte at de her har noe som jeg må få tak i. Og sånn startet det, at jeg ble veldig fascinert av bønnen, og ut og benen selv, og faste og søke Gud, og være på søken, møte av bønnenetter, og masse sånne greier. Og opplevde rikdommen i skatter, som er skjult på lømmelige steder, som det står om Guds ord, som går på det med bønnen. Og så har det preget mye av mitt liv, og det betyr ikke at jeg har vært noen sånn flink bønnemann. Det er noen som sier at ja, du er jo virkelig bønnegeneral i Norge som har startet bønnesenter, og så føler du deg jo ikke sånn i det hele tatt. For hvis det er noe alle er sammen på oss før, så er det jo at vi ber for lite. Alle kjenner vi på det. Men jeg bestemte for når jeg underviste om bønn, så skal jeg ikke komme rundt og skape dårlig samvittighet fordi at folk ber for lite. For å forandre ditt bønneliv utifra dårlig samvittighet, det er veldig dårlig utgangspunkt. Men hvis du blir grepen og fascinert av det her med bønn, så er det mye lettere å bli dratt inn i bønnefellesskapet med Jesus. Det tenker jeg hele tiden at det må jeg klare å få til. Fascinere folk litt, for det er jo herlig å be til Gud. Jeg bruker jo å si at bønnen virkelig snadder. Du vet, Bibelen er jo full av sterke løfter når det gjelder bønn. Veldig sterke løfter. Jesus går jo så langt når det gjelder løfter som er knyttet til bønn, at det er jo langt utover vår fatteevne, egentlig. Paulus, han konkretiserer midt i Efeserbrevet, og så sier han sånn her. Han sier jo fra 17, fra Efeserne 3:17. Så Kristus ved troen kan bo i deres hjerte, og dere kan stå rotfestet og grunnfestet i kjærlighet. Da kan dere sammen med alle de hellige bli i stand til å fatte bredden og lengden, høyden og dybden. Jeg kjenner hele Kristi kjærlighet, som er mer enn noen kan fatte, og vi fylte av hele Guds fylde. Og så er det vers 20 her. Han som virker i oss med sin kraft, og kan gjøre uendelig mye mer enn det vi ber om å forstå. Han der ærende menigheten og i Kristus Jesus, gjennom alle slekter og i alle evigheter. Altså, vi kommer framfor en Gud og mer, som kan gjøre uendelig mye mer enn alt det vi ber om og forstår. Det er utgangspunktet for vår bønn. Og når vi ber, så kommer vi ikke til den Gud som er begrenset, som bare som passelig kan gjøre og gripe inn på det området vi ber, men som kan gjøre uendelig mye mer enn både det vi ber om, og det vi har forstand å be om, og det vi forstår. Ikke sant? Så det er et av de det er skriftstedet som forteller rikdommen som finnes i hos Gud til å gripe inn og til å svare på vår bønn. Det står et annet vers som vi må bare gi dere også med det samme. Vi tar utgangspunkt i det. Paulus snakker om det
den kampen som vi står i som kristne. Og så sier han i Kolossebrevet 10, ifra vers 3, vi lever som mennesker, men vi kjemper ikke slik som mennesker gjør. Og så kommer han, for våre våpen er ikke fra mennesker, men de har sin kraft fra Gud, og kan legge festninger i grus. Vi river ned tankebygninger og alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om Gud, og vi tar til fange hver tanke under lydigheten imot Kristus. Her er veldig flotte vers om bønn. Det snakkes om de våpnene. Våpnene kan være mange forskjellige ting, men det viktigste våpnet kan er nettopp bønnevåpnet som Gud har gitt oss. Og så står det hvordan det fungerer. Altså før vi begynner sånn her, vi lever som mennesker, det er ok, vi er bare mennesker. Og vi i Norge er jo fælt å si når vi er sløv og slapp i fesken og alt sånt her, at ja, vi er jo bare mennesker, vi kan jo ikke fåre at vi synder, vi kan jo ikke fåre at vi gjør det, vi er jo bare mennesker. Så unnskyld vi ofte vår slapphet med det. Men prøver vi å si at vi lever som mennesker, men, sier han, vi kjemper jo ikke slik som mennesker gjør. For våre våpen, våre bønnevåpen, kan vi si, er ikke fra mennesker, men de har sin kraft fra Gud, og kan legge festninger i grus. Vi river ned tankebygninger av stort og stolt som reiser seg mot kunnskap om Gud, og vi tar hver tanke i fange under lydigheten i Kristus. Og hvis du legger merke det, hvis du kan se litt i vers 4, for eksempel, så står det her at våre våpen er ikke fra mennesker. Og det er det som er styrken med bønnevåpenet som Gud har gitt oss. At det ikke er et rent menneskelig våpen, som vi er gitt. Bønn er ikke noe som vi har funnet på. Det er ikke vi som har funnet opp det her med bønn. Men det er noe som er lagt ned i vår natur så sterkt at enhver folkegruppe du kommer til, så driver de og ber. Den mest usiviliserte kultur, så har de et bønneliv. De ber med stokk og stein, eller trær, eller sol og måne. Bønn er nedlagt i oss mennesker på en helt spesiell måte. Og så står det her, våre våpen er ikke fra mennesker. Men hemmeligheten med din kristne bønn er at det har sin kraft fra Gud og kan legge festninger i grus. Det er det som er styrken i ditt og mitt bønneliv. Det er ikke hvor flink du er å be, hvor sterk du er i bønn, hvor kraftig din stemme er, hvor langsom du er i å formulere dine ord og bønne. Men kraften er i andre enn av din bønn. Det er Guds kraft trer i det bildet når vi driver og ber. Så når du svinger bønnesverdet, så er det Guds kraft som er i aksjon, og Guds kraft som kan bryte festninger og rive ned det som hindrer og kommer i veien for din